Altså, ja, sitter vi hørte deg si noe til oss i hvert fall. Hvordan har det gjort du kan vært? Nei, jeg har vært fin, han. Og vært rolig i hvert fall i første perioden av 8 ukene, og så har jeg jo kommet i gang med trening de siste 3 ukene, så det litt sånn tungt å starte på en, men man kommer jo fort opp på et nivå der man ønsker å være. Helt ærlig, hvordan var det å måtte se Tour de Ski på TV for første gang? Det var litt behagelig det. Godt minne distanse her, så det var artig å se, men du vil jo helst være med i action selv. Det har vært en litt turbulent uke før du havna her. Hvordan har det vært for deg? Ja, jeg har ikke hatt så turbulent uke, ja, men jeg har følt meg litt på det som har skjedd rundt, og det er klart man følger med og får med seg i hvert fall deler av det som skjer. Og, du ville gå skirenn i dag, det var helt tydelig. Hva tenker du om at du ikke får lov til det? Nei, det må man respektere. Det er andre som har gått fort i år, og vi kvotene fra kuttene, så da er det vanskelig. Hva er konsekvensen av det for din, at du ikke får lov i dag? At jeg ikke får gå. Du, det var en litt spennende femmil her for et par år siden. Hvordan synes du den spenningen var da i forhold til det vi opplevde på TV-skjermen i går kveld? Nei, det var brutalt det. Det var... Jeg satt og så det på en iPad fra Arlanda og hit, så det var fryktelig spennende. Og bildet datt ut når det var en 1 minutt, og da lå under mitt, så jeg var glad ekstra gang var i gang når jeg fikk tilbake nettet, så det var... Over all forventning, får man si det, så blir det spennende på søndag. Du, jeg vet at Stig Rune Kveen har ambisjoner om å bli årets trener. Hva må du prestere i Lahti for at han skal være med der? Jeg tror uansett hva vi gjør nå ut sesongen, så blir ikke han årets trener, så da må han gjøre noe ekstraordinært og ta inn nye utøvere. Du, hvordan er, helt ærlig, hvordan er formen? Nei, jeg er spent på formen. Nå har jeg vært i høyden da, i 10 dager, og så har jeg vært ned litt over i uken, så... Jeg tror jeg, forhåpentligvis så er jeg i hvert fall god nok form til å stille på start her i morgen. Du sa at du ville være med på alt i VM bortsett av hopp og kombinert. Det var liksom ingen kommentar fra Løfshus. Hva sier du om det? Nei, vi får se. Han må vel kommentere det når jeg skal gå distansene. Hva føler du deg kvalifisert til selv? Nei, nå er jeg vel bare klar for... Nå har jeg bare fått flybilletten over til Lahti, så er det opp til meg nå å sørge for at jeg får gå flere distanser når jeg kommer dit. At du får komme tilbake just her i Falun, der du har tevlet tidligere og gjort det veldig bra, hva betyder det? Nei, det er alltid artig å være tilbake i Falun. Det er for min del en minnerik arena med min første World Cup-seier og ja, et bra mesterskap i 2015, så det blir spennende å konkurrere her enn å komme tilbake. Hva føler du med å få til neste uken, resultatmessig? Nei, jeg må vise at jeg er i form og at jeg kan i hvert fall i løpet av NM-uka vise at jeg kan være med å kjempe i toppen der på 3 mil, for det blir jo en viktig distanse for å vise at man behersker den distansen i VM. Men i sesongen du har hatt, hvordan forventer du at det går i VM? Hva er målet ditt? Nei, målet er å kjempe om et individuelt gull, så det er derfor man reiser over. Du, även Johan Olsson och Kalle Halvarsson sliter lite med formen, och, men Kalle säger att du är i en värre sits. Håller du med honom? Ja, nu får vi se det när vi mötes de nästa veckan. Vem som är i bäst form, så jag är klar för nya dueller i hvert fall. Vad tänker du om det Krog har fått till på ankaretappen 2 gånger här nu? Ja, han har lärt läxa, han och... Han som han gikk mot for Sverige, han har tydeligvis ikke lært noe fra sist han gikk i ankeretappet, så det er godt å se at Krog gjør akkurat som han vil gjort. Er det han som har ankeretappen på en dag, eller er det du? Akkurat nå så er det Krog som har den. Han har ikke gjort noe feil enda, så det må gå med en klassisk etappe sikkert, hvis jeg skal få gå på det daget. Men kan du se for deg et VM uten å være ankermann for Norge i stafetten? Ja, det kan man absolutt. Så lenge vi har folk som har gjort jobben i World Cup og ikke har feilet, så er det ikke noe tvil om at finne en mann som er kapabel til å dra hjem den hvis vi går ut sammen med noen eller går alene. Vil det være et nedlag for deg hvis du ikke får gang? Nei, det vil jeg ikke. Du, hva tror du det betyr for Kalle Halvarsson da, som måtte på stryk igjen da i Ulricehamn? Så du det? Ja, det så jeg. Så det var veldig, jeg sa at det blir spennende å se noe som legger seg først ned mot stadion her. Det er ikke smart. Så var ikke noe sjokk at det var Kalle, men... Finn fikk andre posisjon, og det var det viktigste på en sånn type arenaoppløp. Paul Goldberg leder sprintstoppen, men ikke heller han får åke da. Hvordan ser du på det? Ja, det er jo tight om plassene, og de
for vår del så er det ikke bestemt hvem som skal ha de siste to plassene. Kanskje er det veldig åpent om på sprintlaget, og da velger man å prøve dem i stedet for å bruke Paula som leder sprintgruppen. De svenske åkerne Theodor og Kalle tycker at det er synd det nye kvotsystemet, for det utsluter enda de beste åkerne. Holder du med honom? Ja, delvis, men det er vel Paul Golberg har visst at den er bedre enn et par av dem som er på start, så kunne vel da sett annerledes ut hvis Paul har gått, så han er vel den som kunne kjempe om en VM-plass. Du, Stig Grunne sa at da du ikke ble tatt ut her, så var ikke du skuffet, du var forbannet. Hvorfor det? Ja, det er for hans da, for jeg pratet ikke med Stig Grunne rett etter uttaket, men jeg håpet på å gå. Hvordan føles det at du må liksom kvalifisere deg for eksempel til 3 mil den siste uken, og er det slitsomt, eller er det noe som trigger deg litt? Ja, det var tungt å kvalifisere seg på Norges Cup. Det var en måte grav i kjelleren da. Føler du at du får forståelse for at du er den mesterskapsløperen du er? Jeg vet jo at jeg skal til VM, og der er jeg nødt til å vise form hvis jeg skal gå flere distanser. Samtidig så er det jo det som er problemet som jeg snakket om her, at det er trangt om plassene, og det er flere som... Her er det vel folk som kjemper om å være hjemme eller bli med over til Latti. Det er jo verst for dem som må være hjemme. Så jeg vet hvilken situasjon de er i, de som ønsker å gå ved hjemme.